Jeg hadde litt problemer med å finne en plekstre. Først en femtelapp. Så et plekter laget av metall som jeg fikk av en fan I Tyskland. Det står For St. Thomas på det. By Rio. En femkroning. Og en alofa mot nerver. Så derfor, oi, det var nesten det plekteret som forsvant allerede da. Og en fotograf, tusen takk. Thank you.
never told a story so sore. Hey baby, take a look at me. I think I'm ready for the kickdown. I can never give you in. Have you ever seen my tune? An umbrella is dancing on the corner. Now everything is beyond her. Oh, there are horses everywhere. Little dogs barking at the chair. Oh, please get out of my hair. Small elephants doing their distance. So what do I tell you now? Will you ever know somehow? Please do not understand that I am a normal man. Hey, hey. So
Vi har gjort det denne gangen også. Men litt for å komme. Åpningssporet en 5 minutters monolog før konserten starter. Publikum i Wien sitter og venter i spenning på hva slags musikk og hva slags rar fyr dette her egentlig er. Historien dreier seg om en rotte som ble funnet på backstage-arealet. And I was freaking out. Thank you.
er en sang som passer opp på neste plate. Nei. Jo! Men neste plate, vet du, den kommer til å bli innspilt 10. august. Jeg har sansen for artister som gir ut plate sånn cirka hver 9-10 måned. Og hvis jeg ikke klarer å gjøre det, så føler jeg meg dårlig. Jeg ikke fornøyd med å... Nå har jeg glemt den forrige plata. Det det å lage nye låter som gir seks litt. Men jeg spilte jeg i slutten i går, og da spilte vi 7 nye låter eller noe. Og så regner jeg med at dere kanskje vil synes det var kjedelig da, at dere vil ha de gamle som dere har hørt på CD. Så derfor, til ære for dere, spiller vi ingen nye låter i dag. Til ære for dere! Vi skal spille en finvekte slager med en lys vokal og fengende melodi. Mange vil kunne tro at det kanskje en jente som synger. Vi var jo spillet i konsert i London, hvor han Jarvis Cocker var der. Og han så ikke hvem som sang da, jeg snakket med han etterpå. I thought it was a girl that was singing. Men han Jarvis Cocker, han en ganske kul fyr, altså. Thank you.
bra publikum. Jag satt och såg på TV och så jag den svenska popstjärnan från Kristiansand sa att jag var mycket nöjd med publiken. Men jag var inte nöjd med publiken. Heute. Ich liebe ihre Menschen. Ich habe, ich kenne in meinem Herz, dass sie sehr sympathische Menschen ist. Sind. Men jeg synes jo at Karim Sayer, da, som spiller trommer her, Karim! Gjør en fantastisk bra innsats. Han en av Norges beste trommer. Og dessuten en av mine beste venner, Filip Ring Andersen, som sparket I gang min karriere og gir ut min første sykommer på Krank Records. Direkt overflatt, satt av tysk, det blir jo... Syke sjalplaten. De kan ikke sjalplaten. Vel, ja, ok. Sykdom min første plate og sertifisert, jeg ga ut valget. Det en sånn soveromspsykologi som fikk utløsning. Listen.
Show your empire to now. Please come in with me. If you will have been down, I will get you up. Show your empire to now. To the St. Thomas world. I've been in two forests. Thank you.
Ok. Det veldig sympatisk å ønske overrasket over at det var så mange snakker for det. Det Men takk for oss. Kanskje vi kommer tilbake med en senere anledning.